De er glade i sitt nye hjemland, men tør ikke å prøve seg på den norske maten. Vi møter den nederlandske familien i Hellstrøm rydder opp hjemme straks. Og glem ikke at vi setter på den Oscar-belønte dramafilmen Walk the Line klokken 21 i kveld. Lines gode hjelpere i samarbeid med Panasonic varmepumper. Japan Fotos CV-fotobok. Dine bilder i en ekte bok. Og Actimel yoghurtshot. Den lille flasken full av kroppens gode hjelpere. En dag skal vi bli best i Norden på det her. Og så skal vi ha roboter. Er du på jakt etter en ny laptop med kraft nok til både skole og fritid? Nå får du denne modellen fra Asus til kun 4495. Bestill i dag på komplett.no. Tror du ordet komfort kanskje burde inneholde mer? Plassen i en bil kan utnyttes bedre. Tror du avansert teknologi kun finnes i de største bilene? Tro om igjen. Den nye generasjonen Hyundai i30 stasjonsvogn. Har du ikke vunnet lottomillionen ennå? Kan det være fordi du aldri har flaks på lørdag? På Mr. Green kan du vinne millioner når som helst. Det er spennende, enkelt og morsomt. Dette er Hanne, hun vant på mandag. Og dette må være... Mr. Green! Nå kan du være stolt av mormor. Uansett hva du utsetter huden din for, har vi produktene som lar deg ta godt vare på den. Nå har vi mange gode tilbud på hudpleieprodukter. Blant annet 30% på alle dag- og nattkremer fra Vichy. Apotek 1. Vår kunnskap. Din trygghet. Ni vitaminer i hver bjørn. Vitaminbjørner hjelper å holde familien sunn og frisk. Nå kommer endelig Vitaminbjørner Limited Edition med bare røde bjørner. I dagens marked er det vanligere å eie enn å leie bolig. Utfordringen med å gå fra å leie til å eie er at man kanskje må ned i størrelse. Du er ikke resten, hvis du ikke synes det er fresht. Spørsmålet er om det er størt nok. Vi vil ha en større plass. Det er to hemser, en der oppe og en der. Jeg ser for foreldre mine på 70 års måte. Det blir litt av et syn. Det er Oslos kjære dyreste boligstrøk. Hva blir det kompromisset? Kanskje. Jeg stoler på at han vet hva han driver med, for jeg aner ikke hva jeg driver med. Boligjakten visning onsdag 21.30 på TV3. Neste uke på redningsskøyta. Jeg skjønte jo ikke før det hadde snurret rundt. Og da tror jeg ikke jeg tenkte så veldig mye mer enn at vi må komme oss ut og hjelpe dem. Ja, det jeg frykter mest, det er jo at folk har omkommet. Håvard og Tom tar farvel. Kjipt å måtte reise herfra. Jeg har det så fint her. Og Petter koser seg på Ballstad-dagene. Masse nydelige jenter, det var det. Jeg er ikke her for å sjekke damer for det går nå. Redningsskøyta neste uke, mandag til torsdag, 20.00 på TV3. De er godt integrert, så hvorfor lever de da på et lass med kunstig nederlandsk hermetikk? Det spør Eivind seg nå i Hellstrøm rydder opp hjemme.